Trøller på vei. Pass deg, robottrøller på vei. Pass deg, nå starter jeg. Pass deg, robottrøller på vei. Hei, kan du passe deg litt? Pass deg. Nå starter jeg. Pass deg, robottrøller på vei. Pass deg, jeg skifter retning. Pass deg, robottrøller på vei. Pass deg, robottrøller på vei. Heis reservert for automatisk transport. Vennligst ta en gang til.